Ja, det ble en endring på planene. Det blir ikke noe hockeymatch allikevel. Oi, oi, oi. Jeg fant nemlig ut at denne her godbiten var på ca. 4 mil unna der hotellet mitt ligger. Det her er Konifa-treningskamp mellom Retsia og Tibet. Og Konifa, for dere som ikke vet det, det er jo de landene som ikke er med i FIFA. Så de har jo egne mesterskap og holder på da. Dette er treningskamp i dag. Retsia, som er dette området vi er i nå. Et gammelt område i Alpene. Bestående av en haug med forskjellige byer og land egentlig. Da kunne du helt sikkert hatt et kanonmannskap de. Prøv å finne ut litt mer om det etter hvert. Tibet, de er langveisfarende fra. Tviler på at alle kommer reisende derfra nå, men det blir morsomt å se nivået her. Tibet rett i ledelsen og leder 1-0 allerede. Det ser ikke all verdens ut, det er fotballnivået her. Skjønner at det ikke er all verdens nivå på det, når dommeren faktisk ikke har med seg assistenter engang. Da er det ikke helt toppfotball det her, men det er spennende å se da. Ja, det er ikke noe å si på backdroppen her heller. Det er så heftig med de her fjellene, altså. Vet om noen tilskuere. Jeg håper ikke det blir for mye regn her. Det frykter jeg, for paraplyen ligger igjen på hotellet. Selvfølgelig, jeg drasser rundt på den i flere dager uten å få bruk for den. Når dråpene kommer, så er den ikke der. Og gutta prøver å holde seg bak banen også her da. Nå er det landskamp. Ja, det har vært gøy med kvartfinale i sveitsisk mesterskap i ishockey. Stinn brakke i hallen i Zug, men da er det Konifa da. Jeg måtte jo bare teste ut hva dette her gikk i. Så da får den dyreste billetten på turen være ubrukt. Her har vi mål igjen. Hjemmelaget, eller bortlaget, eller hvem som er hjemmelaget, jeg vet ikke. Jeg tror det er jo de som kommer i hvert fall fra det området her. Øker til 3-1 nå. Det renner inn med mål. Ganske sikker på at dette her fort kan bli min mest score matcher. Det er jo litt morsomt det. Tibet har store defensive problemer, og keeperen er ikke all verdens. Det er jo litt hender-greiene her. Forferdelig lavt tempo i denne matchen her. Hjemmelaget, retterne, de er jo klart best fotballmessig. Fysisk er jo ikke de tibetanerne så gale, men de bruker teknikk også, men de gjør mye rart da. Oi, oi, skal det jo økes. Jeg gjør han faktisk en veldig god redningkeeper, han har vært litt negativt da, men der skal han ha kredd, og så skal jo selvfølgelig returen sette på mål. Nærmest til pause, fortsatt 3-1 til retterne da. Tviler på at faktisk rekorden min på 12-2 kommer til å bli slått der, så det er mulig at FK Toten mot Forberg beholder den. Pause hvert øyeblikk her. Retteren altså 4-1 foran. Tibet veldig naiv i forsvarsspillet. Snakker skal spille seg ut hver gang. Det går jo veldig ofte skjeis da. Vi ser her om det blir gjenvinning igjen. Ja, de kommer. Ja, ikke sant? Ja, så klarer de for en gang skyld. Da var problemet løst da. Jeg mistet ballen veldig mange ganger i forsvar. Og da blir de av og til straffa da. Smalt akkurat i stolpen fra retteren også. Kunne lede mer enn de 4-1. Det var det. Da var det pause. 5-1 til retteren etter pause mot Tibet. Etter at Tibet tok ledelsen 1-0. Det var ikke et mål mindre enn de fortjente å lede med. I sammenlignet litt sånn med norsk fotball og Oslo fotball som jeg pleier over til, så vil jeg vel si at retterne kanskje holder en sånn 5.-6. divisjonsnivå. Det er litt vanskelig å bedømme når de spiller mot så dårlig lag. Dommeren som brillerer litt. Mens Tibet, 9.-10. divisjon kanskje. Egentlig ikke så dårlige fotballspillere, de gjør bare utrolig mange dårlige valg med ballen. Og blir hardt straffet for det.
8-1 så er det tid for keeperbytte hos Tibet. Så kanskje det er en utspiller som har kommet til mål nå. Vi får se. Ja, han slipper å deale med den i hvert fall. Ja, da var det to siffra da. 10-1. Vi ser hvor mye de gidder. Det er ikke så mange minutter igjen nå faktisk, så ikke sikkert det blir mer. Men det er klart, alle er jo sugne på å få seg en goal i en landskamp. Raskt frispark. Selvfølgelig, de er jo sugne på å score til Tibet også. Kommer de da? De har vel ikke skapt omtrent noe etter at de tok ledelsen etter ett minutt. Skal vi få en... Ja, prøve på et innlegg, men den blir jo alt for langt. Da må jeg da støtte, da. Ja. Sånn er det med Konifa-landskamp, da. Litt variabel kvalitet på lagene, da. Ja, da er matchen ferdig her. Retterne vinner med 11-1 mot Tibet. Fullfortjent. Det var ganske enkel seier. De var et veldig mye bedre fotballag. God stemning etter kampen, som skal være. Tusen takk for at du har sett på denne videoen fra min første Konika landskamp. Og så ta gjerne og abonner på kanalen. Og så ses vi nok snart igjen.